Hva arbeider en forsker med? Nei, en forsker har ganske mange oppgaver. Det spenser alltid fra kontorjobb, med telefoni og med databruk. Og så de mye i felt og analyser. Så det aller første forsker starter med, det, eller prosjektet starter med, det at vi genererer noen tanker, noen hypoteser og ideer som vi ønsker å teste ut. Det en prosess som kan ta et halvt år, et år, eller kortere tid for så vidt også. Så kommer vi til denne med feltinnsamlinger og planlegging av felt og gjennomføring av feltarbeid. Her kan det variere utrolig fra prosjekt til prosjekt, og de tid som kommer til det, men et prosjekt som dette her krever veldig mye forarbeid, planlegging, utstyr, innkjøp og den type ting. Og så er det forholdsvis langt opp i felt. I forbindelse med feltet så samler vi inn alle de dataene vi tror er relevant for den hypotesen, den problemstillingen som vi har i utgangspunktet. Noe av de dataene kan vi opparbeide her ombord, men ganske mye tar vi med oss i land igjen. Så vi har forholdsvis mye med datamateriale hjemme som skal bearbeides og analyseres på nytt igjen og med andre metoder enn vi bruker her. Når det ferdig, så det viktig å få systematisert alt som er lagt inn i databaser, regner og programpakker som vi bruker for analyse. Dette en prosess som kan gå ganske fort, og det kan også ta mye tid. Og så begynner vi å jobbe med det å se inn i dataen. Hva er det egentlig dataen våre sier for noe? Hva gir vi oss av informasjon? Dette bringer vi da med oss over i en sånn publiseringsfase hvor vi prøver å få dette her publisert og trykket i internasjonal tidsskrift. Og det er liksom det spennende vi har i en sånn prosjektgjennomføring som kan vare ganske lenge. Fra vi første tanken til vi publiserer det, så kan det ta mange år. Men det er ulike steg som vi går igjennom, og som er helt nødvendig for å få denne helheten, denne linja som vi er på jakt etter fra en hypotese til et endelig sluttpunkt. Hva den mest spennende fasen? Nei, personlig synes jeg det mest spennende er når du kan sette ned og analysere resultatene av alt med bearbeid. Du har alt sammen i dine databaser, og du prøver å koppe ting sammen for å se helheten og forstå dynamikken og forstå økosystemet. Det er det mest interessante fasen. Men det er klart det er morsomt å være i felt. Det er gøy, det er lærerikt, og det er også nødvendig for hele linja på en måte også være. Men som sagt, det morsomste er nok å sitte ned og analysere data og finne ut av tingene. Det genereres også mange nye spørsmål som kan føre til nye prosjekter igjen. Slik at det er en sånn prosess som bare går og går og går og går. Og selv om vi genererer noen svar og får ny kunnskap hver eneste gang, så ser vi alltid at «Oi, her var noe vi har glemt. Dette hadde vi ikke tenkt på». Og det er springbrettet for et nytt prosjekt. Motiverende. Svært motiverende, absolutt. Kjempespennende jobb. Ja, variert og spennende, ja. Kan være kjedelig innimellom, men alt i alt er det en fantastisk uke. Og du får jobbe med ting som du liker, og ting du egentlig brenner for og kanskje har likt hele ditt liv. Og det er veldig viktig når man skal tenke på en karriere og et valg av et yrke, det er å finne noe man liker og så fortsette med. Så jeg tror jeg har startet jobben her ganske mange år etter at man er ferdig med utdannelsen sin.